Før du ser denne videoen, anbefaler jeg deg å lage litt chili lasagna og litt ostepopsuppe, for dette blir heite saker. Bye bye og hugin, slugin, trugin, fugin, fagin heter han der ene motherfuckings ballekukfyren i Oliver Twist. HMM. Oliver TWST er en musical. En musical inneholder skuespill. Hva? Så kjedelig og forutsigbart. Nei. Der sa jeg det. Bye bye og hugin er youtubere akkurat som Truls, Espur og Sondre og Paps. Noen liker ikke spesielle youtubere. Toby mener at bye bye og hugin er snille. Omigo falka kakakakaka. Hvis de står ved siden av hverandre blir det en trekant. Vi vet alle hva dette betyr. Navnet på organisasjonen er ikke sant. Bye bye og hugin spiser potetmos. Shit. Oi. Dette var en rotete episode. Nei, der sier jeg det igjen. Bye bye liker ikke at bye bye aia jeg blir skrevet med to store b-er. Bye bye og hugin er Hellstrøms memelagere kan fri med. Takk for at du så på. Abonner på Toby og Norwegian for mer. Forslag i kommentar. Bye bye til dere.